Dagens episode av Chatball er sponset av Fotmob. Fotmob er den perfekte appen for alle fotballelskere der du får tilgang på alt du skulle trenge som live-oppdateringer, statistikk og de ferskeste fotballnyhetene. Følg linken i beskrivelsen for å laste ned Fotmob i dag. Ja, velkommen tilbake til Chatball, hvor vi chatter ball. Ja, Adrian, dette er Kasper, og dette er Mikael. Er vi elitseriemodus, gutter? Norge, hei. Nå må si velkommen på norsk mix. Det er ja. Norge, tross alt. Ja, velkommen skal dere være, eller vær hilset alle sammen. Velkommen til dagens episode. Var det en Monkeyguard-referanse? Ja, vær hilset. Ja. Som vi hintet til der, og som dere jo har sett ut fra titlen og thumbnailen, så er dette Eliteserie-spådommen vår, vår preview på Eliteserien. Dette blir gøy. Dette blir vanskelig. Det blir gøy. Det er ikke noe tvil om, håper. Nei. Og jeg bare vil si dette. Jeg gjorde jo dette alene før forrige Eliteseriesesong, og da sa jeg det her at vi er ikke fotballeksperter sånn i det hele tatt, sånn generelt sett. Vi er bare vanlige folk med mikrofoner. Men vi er på en måte prosentvis lenger unna å være eksperter på Eliteserien. Fordi alle som ser og hører på nå, som er aktive fans av et Eliteserielag, har så 100% mye bedre peiling på det laget enn oss. Mens på liksom internasjonal fotball så ser vi over gjennomsnittet mye. Men på Eliteserien så vil jo veldig mange av de som ser og hører på ha mye mer kunnskap om sitt lag enn det vi har, ikke sant? Så derfor... Det skal snu i år. I løpet av året så skal vi gå fra å være norske fotballpodcasten som kan minst norsk fotball til en av de som kan helt riktig mengde norsk fotball. Ja, for vi skal nemlig i løpet av sesongen så skal vi på minst en hjemmekamp på hvert lag i Eliteserien er målet. Og vi starter med Odd Haugesund nå på søndag. Det blir gøy. Og så har vi jo vært på både Aspmyra og Aker stadion da, i Europa, liksom. Men for Eliteserien så blir det den første kampen vår, og så har vi noen andre i kikkert nå, noen vi har planlagt allerede, og vi skal selvsagt ta med dere på den reisen og dokumentere våre opplevelser av de ulike stadionene. Men poenget mitt er bare, hvis dere syns vi bare snakker ræl, på en måte, så er det fordi du har sikkert mer peiling på ditt lag enn vi har, liksom, siden, ja. Vi er ingen eksperter. Du kan, la oss si det sånn, hvis du heier på norsk lag, det er helt riktig, Adrian, du kan mer om det laget enn vi kan om det laget. Ja. Det er absolutt. Ja. Men, jeg tror likevel at, at jeg har helt riktig tabell. Det hadde sjokkert meg enormt om det er noen endringer med den tabellen jeg har satt opp og resultatet vi får i november. Jeg tror det er 1-1, altså. Helt riktig. Men det er veldig kjedelig da, Kasper, for jeg er også helt riktig, så da er vi bare enige. Da har vi samme. Tenk å bare snakke så mye tull når dere vet at jeg har den riktige lista. Ja, hvis alle er riktige, så betyr det at vi er enige om alle plassene. Det er for en kjedelig podcast det her blir. Det blir bare at vi sier samme lagene på alle plassene. Ja, så ikke har egne meninger og ikke klarer å lage deres egen liste da. Det er ikke så rart. Når jeg sendte det lista mi, så var det ja, vet du hva, jeg må også gjøre det sånn. Ja. Men apropos det med å se på andres lister og sånn, jeg vil bare påpeke at dette spilles inn på tirsdag. Så TV2 sitt fulle tabelltips har ikke kommet ut enda, og det har ikke VG sitt heller. Så vi kan ikke bli beskyldt for å ha sett på TV2 og VG sine tabelltips og previewer og sånt. Det har vi ikke gjort. Klokka er 11:33 på tirsdag, så det er mulig noen overgang vi også ikke snakker om, ja, som plutselig har gått gjennom. Eller at det har skjedd noe helt sykt, sånn som Lopetugi med Wolves på en måte, det kan hende skjedd noe sånt. Sånn kan skje. Men det har vi tatt hensyn til. Vi har fortsatt riktig med tabelltipsene våre. Okay? Vi ser fremtiden her. Vi vet hva som skjer. Ja, før vi hopper i gang, vi starter på 16. plass og går oppover, men før vi gjør det så må jeg bare si at hvis du er på YouTube, veldig gjerne lik videoen, abonner på kanalen, og hvis du er på en audioplattform, veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger, og hvor mange stjerner skal du gi, Mikael? 5 stjerner. Gi 5 stjerner for at Eliteserien endelig er tilbake. Stemmer det, stemmer det. Stemmer det. Og god påske det til folk som, det vil komme på lang fredag. Du har så mye tid i dag til å høre på en podcast her. Det er en kjempelang dag. Hvis du ikke hører på den i dag, så aner jeg ikke. Det går ikke an å si hvis du ikke hører på den i dag. Det betyr jo ingenting. Alle hører jo på den i dag når de hører på den. Kommenter tut-tut på YouTube hvis du hører på den i en biltur på et hytta. Det er en god en. Det er en og god der en, tenker jeg vi går over og starter på 16. plassen. For meg var det ingen tvil om hvem jeg skulle ha nederst. Jeg har Kristiansund som min 16. plass.
Enig. HamKam. Du har HamKam nederst. Ok, det tror jeg ikke de blir fornøyde med å ha. De har blitt tippet nederst ganske mange sesonger på rad nå. Dette er tredje eller fjerde sesongen deres på rad på, i Elitserien. Det er risikabelt å sette laget som aldri kommer på siste plass, men alltid blir gjettet der nok en gang på siste plass. Men jeg tror at at luftet er litt ute av ballongen der. Jeg kan ikke se at de på en måte har blitt noe bedre heller. Jeg vil bare si det med en gang før jeg ser dem. Jeg under HamKam denne sesongen her absolutt alt godt, ikke bare fordi det er et kult lag, men også på en måte tragedien med det jeg hadde for noen måneder siden også, hvor jeg mistet Achilles. Det er et lag jeg absolutt håper holder seg og fortsetter der. Jeg bare synes når jeg går gjennom laget at det er ikke, jeg vet ikke helt hva, eller jeg synes de og et par andre lag som er over dem, som vi kommer videre til, er veldig jevne. Jeg bare ser på noen flere fordeler jeg tror kanskje de har, eller at det er litt mer, at jeg tror de kan kanskje litt bedre, men HamKam har vist at de gjør det bra, selv om det blir spådd lavt, så de kan le av meg på nytt igjen i november kanskje. Ja, jeg setter KBK nederst, og det er jo også veldig enkelt å ta det laget som rykker opp gjennom playoff, og ha dem som det laget man forventer på siste plass. Det er jo sånn det fungerer, det bør jo være det dårligste laget, liksom. Men i tillegg så bare har jeg ikke noe tro på det laget her. De har en kar på lån fra Venezia, det er litt spennende. Hilmir Raffen Mikaelsson, det er liksom, det kan jo hende han er spennende god spiller, og så har de hentet inn Franklin Daddy's Boy Nyentue, som jo også er en alltid en gøy signering å gjøre, men jeg bare ser ikke for meg at KBK, altså de var jo gode i en periode, de var vel oppe et par sesonger på rad, men for meg så er de en jojo-klubb, ass. Jeg blir overrasket hvis de ikke går rett ned. Nei, jeg er helt enig egentlig. Jeg ser ikke for meg at de, når du ser på stallen deres, uten å ha så mye kunnskap om stallen egentlig, så er det ingen som slår meg i ansiktet som en sånn, ok, dette laget, denne spilleren her kan bære laget. Men ja, det var egentlig hovedsak den grunnen til at de gikk nederst. Og det er det nyopprykkede laget. Ja, definitivt. På 15. plass har du KBK der, eller Kasper? Det synes jeg du bør. Ja, her er KBK. Ja, det er bra. Det er grunnen bra. Til å ha dem over er litt at jeg synes det vi så i playoffen for KBK og egentlig gjennom sesongen var at det var en utrolig sånn en vilje der, og jeg tror at det til syvende og sist kommer til å bære dem kanskje lenger med motgang. Det er et lag som både forventer mer og taper mye mer kamper enn nå etter et par sesonger HamKam kanskje gjør. Kanskje de, jeg tror de har nok større forhåpning i sesongen her enn det KBK har, og jeg synes at de har hentet som sagt en del mer nytt spennende enn jeg synes HamKam har. Og derfor har jeg dem over, men altså jeg tror begge de lagene her rykker ned. Det har jeg til slutt, og så tror jeg det er stor tap for KBK å ikke ha Broholm lenger, som var på lån forrige sesong. Jeg har Koffa på 15. plass. Der føler jeg er en veldig realistisk sted å ha de. Har du det også, eller Mix? Ja, så de på 15. plass, men jeg tror og ønsker at de kommer seg høyere opp så de holder seg. Vi heier på dem, det tror jeg vi alle gjør, liksom. Og du har det jo over nedrykket, i hvert fall, Kasper. De har jo Haitham Alesami som de hentet inn, og Aminori. Det er to veldig erfarne spillere, og liksom... Nori har nok veldig mange kamper i Elitserien. Jeg gidder ikke å gå og sjekke med dette i blant. Han har en del 100, og Haitham Alesami er jo liksom den by far største profilen i det laget her. Jeg er ikke noe glad at han spiller med nummer 2 på venstrebekk. Du er han på landslaget også. Han gjør det i Koffa, ser det ut som. Men det er en knallsignering. Og så har det hentet inn han William Darocca fra Kjelsås, Mix. Han kjenner du mest til av oss, regner med? Ja, jeg har sett han en god del, men han kommer ikke til å være førstevalgskeeper. Med all respekt, bro. Du kommer ikke til å være førstevalget på en god stund. Og så har de hentet noen andre spillere. Sånn David Hickson er jo en utrolig god angrepsspiller. Jeg vet ikke hvorfor han har følt som en forsvarsspiller her. Og så har de noen andre spillere som jeg synes er ganske gode, i hvert fall angrepet deres, de spillere her er ganske fete. Og så har du jo Robin Rask som liksom bærebjelken i det laget her. Så håper på at de overrasker, men det er jo liksom å ikke være rock bottom,
vil jo på en måte være en bra sesong for Koffa, liksom sånn, med tanke på klubbstørrelse og sånn. Så det liksom, jeg føler at hvis de, så lenge de er med og kjemper om å klare å holde seg oppe, så det en godkjent sesong fra dem på en måte. Man kan ikke være skuffet over å rykke, eller man er jo skuffet over å rykke ned, men liksom en kompetitiv sesong bør man være ganske stolt over i den klubben der. Jeg vil bare si med en gang at min 14. plass og playoff-plass er Koffa. Ja. Jeg har ikke holdt det mye høyere over. Det hvorfor jeg har satt den over er bare at jeg kan ikke forestille meg et lag som har større hjemmebanefordel enn Koffa i denne sesongen her. Og at det oppriktig kan gjøre at de liksom gir dem 4 poeng mer, da. Som kan være nok til at de, jeg tror aldri, det kommer til å være jevnt med de 3 lagene her og hvem som får playoff-kamp, playoff-plass. Og oppriktig tror Koffa. Jeg liker også veldig godt at de har hentet så mye spillere som har vært i Eliteserien før, og mange veteraner, og blandet det med en ung tropp. At det er så stor variasjon i den troppen her, at jeg liker det godt. Jeg tror han er Petter Nosa Dahl, som er på lån fra Bodø-Glimt, kan få lov til å skinne, litt samme som Jeppe Kjær, som gjorde det forrige sang for Sandefjord, som kommer tilbake til snart også. At det er på en måte et par sånne profiler kan være nok, da, til at du vinner de få kampene du trenger å vinne. Ja, og jeg tror det er en mulighet altså, for at du kommer på den 14. plassen, men jeg bare ser for meg at det ikke er nok, dessverre. Og så er det jo veldig, veldig gøy da. Du nevnte hjemmebanefordel. Det er jo utrolig gøy at de skal gå over det fotgjengerfeltet fra garderobene over på banen. Det er jo helt sinnssykt. Det er jo helt vilt. Helt lastelig. Jeg gleder meg så mye til å se på den banen. Faktisk så en jeg og Kasper spilte med i oppveksten som heter Didrik, som har tatt Didrik hvis han skulle høre på dette, han ble tatt for 6 sekunders regelen, han var keeper, så han, det er et eneste sted jeg har opplevd å få indirekte frispark imot. Simon hadde en gang 2 mål på corner fra en kamp, husker jeg, var sånn at han ble luftens baron på en kamp på stadion. Kult, skjønte jeg at Simon. Ja, men det sier jo litt da bare hvor ofte vi alle, jeg regner med du også, Mix, hvor ofte vi alle har spilt på den banen. Det føles litt crazy. Ja, jeg har spilt mot Tønnesen faktisk, kjære Tønnesen. Ja. Det er jo liksom gøy på en måte, at du har jo spilt sparket ball på André Hansen på, på Skagerrak Arena, og da var det sikkert litt for deg sånn her, nå er jeg på Skagerrak Arena, det er jo litt fett på det. Selv det er ikke en av de kule stadiene, men på Koffa er bare, det er ingenting, der er det bare å møte opp og begynne å spille nesten, føler jeg sånn. Ja, det blir veldig spennende å se hvordan det blir med de tribunene der, det gleder jeg meg til å se det, men jeg lurer på om det blir strengere at det ikke er lov å bruke den banen nå da, siden de må passe sikkert mer på, må være på kunnskere og sånt. Men ok, jeg har på min 14. plass så har jeg HamKam. Har du det, Olmix? Yes, jeg har HamKam. Da har vi liksom alle de 3 samme lagene i det skiktet da, og vi kaster ikke noen fakler på noe bål ved å ha de 3 lagene som de 3 nederste. Det regner med de aller, aller fleste vil ha de 3 som de 3 nederste. Det tror jeg vil være en ganske vanlig spådom før den sesongen. Med all respekt til de lagene. Ja, men det er liksom de neste par lagene vi skal snakke om. Jeg tror ikke det er så stor forskjell, men jeg tror det er ganske safe å ha de 3 lagene nederst. Altså. Og low key, det er ikke de lagene jeg vil ha med heller. Nei, det er sant, det er sant. Eller, hvert fall Koffa og HamKam synes jeg det er kult hvis det blir oppe. KBK er ikke så stor. Ikke liksom, nei, ikke som klubb, da, men det er en del profiler der jeg liker. Sånn at, jeg tipper at hvis du gjør en OK-sesong, og hvis de ikke rykker ned, så rykker de en sesong etterpå, for de kommer til å bli plukket fra hverandre. For det er en spennende talenter der. Ja, men HamKam, nevnte du Niklas Ødegaard når du pratet om dem, Kasper, på lån fra Molde. Det kan være spennende for å håpe at han er en difference maker for de. Og så har de hentet inn en angrepsspiller. Nei, han hentet det jo inn i sommer. Det er litt forvirrende med de datoene her. Men han Moses Mava. Så problemet er at jeg vet liksom ikke hvor ting kommer fra, hverken offensivt eller defensivt for HamKam. Men jeg tror de klarer å holde seg over de 2 andre. Var ikke han i Lillestrøm, eller er jeg helt fjern? Han Moses. Det ringer noen bjeller i hvert fall. Det kan godt hende. Eller så var det en annen elitserikum. Men nei, med HamKam, de har jo... hva skal jeg si? De bare er ikke så interessante, egentlig. De har alltid blitt spådd til å orke ned, eller i en god periode. Når jeg har sett de spille, har jeg ikke syntes det har vært så imponerende, men de har vært i elitserien et par år, så derfor jeg tror de kommer til å ha en sjanse til å holde seg, i hvert fall. Ja.
Dette er, nei, det står ikke her. Jeg trodde det sto på den siden jeg er på nå. Hvor mange sesonger? Jo, dette er fjerde sesongen deres, tror jeg, i Eliteserien på rad. Så, og selv da, hvis man rykker ned etter å ha vært fire sesonger oppe, eller tre, eller hva det er, så er det bra for HamKam på en måte. Jeg tror de er det laget som har rykket ned flest ganger fra Eliteserien. Start. Ja, ja, sant det. Skulle bare hive ut den til deg der, Kasper. Og så tror jeg det begynner å bli litt mer variasjon her. Vi har jo hatt nøyaktig det samme så langt, Mix, men nå tror jeg det blir litt mer. Hvem har du på 13., Mikael? Jeg har Fredrikstad. Ok. Ja, Kasper? Haugesund. Det er, jeg har Sandefjord. Så der har vi første, for første gang så langt helt forskjellige. Vil du begynne med Fredrikstad, Mix? Hva er det du gjør? Eller, altså, det er jo et nyopprykket lag, det er helt fair å si. Men hva er tankegangen? Nei, tankegangen er, her, jeg skal ikke lyve, her ikke er veldig mye på historie. Og det har jo vært utrolig god de siste sesongene og hatt et godt prosjekt på gang. Så i hovedsak så var det derfor jeg valgte å spå dem over nedrykkssonen. Ja. Jeg har det ganske mye høyere opp, altså. Skal jeg være ærlig? Men jeg har Sandefjord her på 13. Og jeg beklager, jeg føler vi sier det ganske ofte, men jeg føler at Sandefjord er en av de klubbene vi har flest følgere fra, liksom de, av en eller annen fjord, av en eller annen grunn, men ikke av en eller annen fjord. Av en eller annen grunn, så er Sandefjord-fans så utrolig aktive på Twitter, så man merker de veldig godt. Shoutout til dere, det er imponerende. Men for meg så er ikke dette laget noe særlig imponerende, men de har Danilo Al-Sadd. Hvis de klarer å beholde han ut hele sesongen, så er de veldig safe fra Nedrykk. Liksom, han er en spiller som kan gjøre at man, han er en matchvinner, han kan gjøre at man vinner kamper alene, liksom. Og så har du jo han, Valle Egeli, på venstrebekken, og han er veldig, veldig god spiller. Og de signerte akkurat Tokmak, gjorde de ikke? Jeg så det i går, de signerte Tokmak. Han som var i, ja, i French Baros, var han ikke? Jeg er 100% sikker på at jeg så det i går. Absolutely no way. Han skal til Djurgården. Åja, fader. My bad. My bad. Derfor du ikke er forbi sin Romano-mix. Ja, jeg vet. Jeg sverger han går til Djurgården. Ja, jeg kunne sverge på at jeg så det. Ja. De er litt like... Djurgården og Sandefjord. Litt like. De har blitt blå i seg. Rød og blå drakter begge to, har de ikke det? Ups. Det hadde vært en sinnssyk signering hvis Sandefjord endte Tokmak. Det hadde vært den sykeste signeringen. My bad people. Ever. Men en de har er de har en kar som heter Erman Markovic på lån fra Sverige. Det kan sikkert være bra. Så har de hentet inn han... fra en av de gutta fra Grorud også. Så men det er bare ikke noe kvalitet i det laget her til at jeg liksom vil ha de noe høyere, men så lenge Sandefjord holder seg så tror jeg de er fornøyde. Ja, det er det samme vil jeg si om som er min 13. plass, som er Haugesund. Jeg synes at det er noen spillere offensivt der som er spennende, men jeg synes bare at det er så tynt defensivt. Jeg tror det er sånn, jeg kan forestille meg at de slår et par lagene rundt seg på en måte, men ikke noe høyere som høyere på tabellen. Og at de slipper, at de, jeg tror de kommer til å være ikke trygge fra nede før helt siste par kampene. Om det er at de ender på 12., 11. eller 13. Det er litt som i fjor, hvor det var mange lag som var rundt der. Men jeg ser minst på en måte gode tegn fra Haugesund, men jeg tror de holder seg. Det er jeg. Ja. Det tror jeg også. Jeg har Haugesund på 12. Og da har vi de i samme sikte i hvert fall. Og de har jo en enorm matchvinner bakerst i banen. Det, at et lag som er såpass dårlig ellers har Egil Selvik i mål, det er en veldig god keeper å ha for et lag i det siktet der. Og dette blir nok siste sesongen. Man kommer til å møte så mange skudd. Ja, ikke sant? Så han kan gjøre at man unngår tap eller unngår uavgjort, liksom, eller at man klarer å holde en ledelse. Når man spiller mot Sandefjord, for eksempel, eller HamKam, så kan det være veldig, veldig viktig. Men det er siste sesongen hans, det kan jeg garantere, selv om jeg ikke har spurt han, fordi kontrakten hans går ut etter denne sesongen, og det er absolutt no way at en så god keeper som han signerer en ny kontrakt i Haugesund. Det er, jeg absolutt, det ser jeg ikke for meg i det hele tatt. Så om de da... For en signering, om de klarer å... Ja, det hadde vært helt sinnssykt. Så det spørsmålet da, er jo om de da beholder han ut hele sesongen, og at han hjelper dem å berge plassen. Men det kan jo også ennå at de føler at, å fader, vi må selge han i sommer, og kanskje få liksom
et par millioner kroner. Jeg tipper at selv om man bare har 6 måneder igjen av kontrakten, så kunne man fått liksom 6, 7, 8 millioner kroner, for han såpass god liksom. Så det liksom en vurdering man må gjøre, men hvis man selger han til sommeren, så kan det hende at det gjør at det blir en så stor forskjell at man rett og slett kan risikere å rykke ned. Så det blir en veldig spennende ting å følge med på for Haugesund, spør du meg. Har du noen tanker om Haugesund, Mix, siden du også har de der? Nei, hovedsak grunnen til at jeg har satt dem over fordi de har vært et par sanger i Elitserien. De har noen kule spillere også, sånn Martin Samuelsen, de har Bruno Leite som er to fete spillere. Og så har de Egil Selvikemål som du nevner, No Way kommer til å være der et år til. Ja, det står her 15 år på rad i Elitserien. Det bra for Haugesund. Det var mye mer enn av dieta. Det mange år. Men ja, det bra. Min hvem har du på tolte? Ja. Da har jeg nyoppryktede Fredrikstad. Har jeg på tolte plass. Ja. Jeg tror det gode nok til å, på en måte, å løfte seg ut fra nederskampen, men ikke noe høyere, så stort høyere enn det, på en måte. Det vanskelig. Man vet, det er ikke helt samme på en måte, nivået som Brann hadde når de kommer ut. Men det er et lag jeg er redd for at de har satt lavt, at de kan, men det er så vanskelig å vite med sånne nyoppbrukte lag om de bare kommer til å hit the ground running eller ikke. Jeg tror at sammen som Sandefjord i fjor, så kan Jeppe Kjær holde dem, gi dem en del poeng. Ja, han er der, det er sant. Passer veldig, veldig bra. Ikke at jeg har fått så mye nytt spennende som jeg vet så alt for mye om, men jeg har en god følelse av Fredrikstad kommer til å klare seg ganske greit. Ja, jeg har fortsatt Fredrikstad betraktet i høyre, så det er lenge til jeg skal prate om Fredrikstad. Ja, det er vanskelig å vite hvor jeg skal sette dem. Det er ikke det. Det ble liksom en lang på sånn, ok, så mye vet jeg ikke om det, men jeg synes de var veldig gode, det lille jeg så dem i Obos i fjor, når de slo start og sånn. Men da men som sagt, det er så vanskelig. For hver Brann som vinner, som er dominerende og vinner, og går rett opp i titelkampen, så er det lag som vinner og blir, taper hele serien på en måte. Det er for vanskelig å vite av og til. Det er det. Så det er helt enig at det er et vanskelig lag å spå. Men som sagt, det er lenge til jeg skal prate om det. På 11. plass så har jeg Strømsgodse. Nok en midsesong for de i min bok, tenker jeg. De er jo liksom de er et lag som, altså mellom 11. og 12. plassen der tenker jeg at nedrykkskampen er ferdig for min del. Altså de lagene jeg har fra 12 og ned, de ser jeg for meg at alle kan rykke ned, og så tenker jeg at herfra opp så er alle relativt safe. De har jo en ny keeper inn i Godse, og i Bråtveit, som jo er en solid keeper, og så har de bare et OK-lag, sånn ellers, føler jeg. Det er ikke så mye å skrive hjem om. Jeg tror vi kommer tilbake til litt sånn toppskårer og sånn senere, men Elias Melkersen, potensielt en spiller som kan score veldig mye mål for dem, liksom hvis han finner seg til rette og får det til, så kan han være en nøkkelspiller for at de kan komme høyere på tabellen. Så det kan hende de kommer høyere, altså. Som skal se veldig mye høyere. Okay. Eller mye og mye. Okay. Høyere, i hvert fall. Ja. Hvem er dere på det løftet, da? Sandefjord! Ja. De har jo allerede jeg pratet litt om. Har dere liksom utover det jeg sa? Jeg er helt enig med deg. Jeg synes at troppen er tynn, men de har et par spillere som er 2-3 hakk bedre enn de andre lagene rundt har. Og skal være særlig at det er grunnen til å sette dem høyere. Får de et par skader, så er de i nedrykkskampen. Hvis de klarer å holde troppen fin, så kan de komme på midten av tabellen. Men jeg synes at tettere med løfteplass med OK klareringen ned, og ikke akkurat særlig høyt på med det lukter fra Sandefjord. Ja. Nei, jeg er helt enig med det Dreng sa. De har i hovedsak noen enkeltspillere som er utrolig gode, og så har de middelmådig lag. Sånn, alle de tre lagene vi har snakket om, eller jeg har snakket om Haugesund, Fredrikstad, Sandefjord, de aldri kunne ha byttet plass på alle tre, liksom. Men jeg sa at fra 12. plass og nedover kan alle rykke ned. Tenker dere at fra 11. plass og nedover så kan alle rykke ned? Eller tror dere Sandefjord er relativt safe? Jeg tror Sandefjord kan bli dratt med i det. Men jeg tror at Fredrikstad kan rykke ned er... Jeg generelt på alle de spådommene her,
har så lett å bli dratt med at om de laget her var så kul i divisjonen under, det gjør jeg i Premier League, det gjør jeg i alle spåndommer vi har, og det var så kult å se dem der. De kommer jo bare til å fortsette, og så skjer det ikke. Og derfor kan de fortsatt rykke ned på en måte for meg. Jeg tror ikke de gjør det, og på samme måte så tror jeg ikke Sandefjord gjør det på grunn av troppen de har, og på grunn av spillerne de har, men det er siste laget som jeg ikke hadde blitt enormt overrasket om de gjorde det. Ja, skjønner veldig godt hva du mener der. På 10. plass, topp 10, det er jo 16 lag, altså topp 10 er jo ikke halvparten, men på 10. plass så har jeg Odd. Hvem er dere? Jeg er også Odd. Jeg har Sarpsborg. Oi, det synes jeg er lavt for Sarp. Enig, Sarp det er litt, det er det. Ja, skal vi begynne med Odd da, siden både jeg og Mix har det der. Jeg tror at potensielt så kan Faniel Tevilde ta enda et steg, og at spådommen blir helt feil. Hvis Fani, så jeg har jo møtt han, så jeg kan kalle han Fani, men hvis Fani liksom fortsetter å ta steg i samme tempo som han gjorde i løpet av forrige sesong, så helt ærlig så kan han liksom være en av de beste spillerne i serien. Det er selvsagt mye press å legge på en 17-åring født i 2006, men liksom han har enormt tak på seg, så han kan fortsatt utvikle seg veldig. Så er det jo Filip Jørgensen, som er en spiller jeg lurer på hvor lenge blir i Odd, liksom enten at han drar til Molde eller Glimt på en måte, eller om han kan være klar for utlandet allerede, selv om han bare er 21. Også en av de mest spennende signeringene, den kuleste signeringen er Etsas Hussein inn på midtbanen der. Det er en fantastisk signering for Odd, og veldig kult at han skal spille for det pakistanske landslaget, sies det jo. Det er også veldig, veldig gøy. Har Pakistan et landslag? Ja, da, de har det. At de ikke hadde et. Barely. Ja, det er ganske sjukt hvor dårlig de er i forhold til hvor mange mennesker som bor der. Det er akkurat som India, liksom. Det er helt sykt. Men, og så har du også fått... Ingen god fotballspiller. Okay, ja, det er helt sykt. Loki, altså Hussein hadde vært den beste spilleren der, tror jeg. Også fan han Sahid, som har et par landskamper for Norge også. Jeg tror broren hans eller fetteren hans eller noe sånt spiller på det pakistanske landslaget, men whatever, ellers er det bare samme etternavn. Det kan gå til. De har også fått inn Andrea Hansen. Spennende å se, liksom, han blir jo liksom faset litt ut av Rosenborg i tvert, men spennende å se hvordan han gjør det når han kommer hjem igjen til Odd. Men han slapp jo inn 9 skudd fra meg, så det blir liksom spennende. Men jeg er jo Norges beste dødballtaker, så det blir jo litt sånn spennende å se hvordan... Det er vanskelig å vite, liksom, da. Og liksom en målepinn. Men... Ja. Det blir vanskelig å liksom se. Men en kul signering, da. Jeg hadde Sarpsborg på 10. plass, og dette var et lag jeg bytta en del rundt på. Jeg klarte helt å vite hvor jeg skulle sette dem, for jeg synes at på en måte de har mistet et par av de beste spillerne deres, og de tidligere har vært gode på å erstatte dem, men i år så er det litt sånn, jeg vet ikke om jeg helt ser det helt. Stefan Johansen har jo kommet til Sarpsborg, det kan være så hit and miss. Ja, som jeg mener. For hver av de signeringene som går bra, så er det på en måte en spiller som nesten bare rotter litt opp i klubben. Det sier jeg ikke at Stefan Johansen kommer til å gjøre, det er bare sånn hva den signeringen ofte er da, for mange klubber i Eliteserien. Og da... Er det et par lag jeg har rundt dem? De kom på 8. plass forrige sesong. Jeg synes det er sykt å komme på 10. plass. Det betyr ikke at de gjør det dårligere, bare at man kan tape en kamp mindre på en måte, og havne, eller en kamp mer, og havne der. Det er ikke store forskjellen, men noe rundt der. Jeg tror det blir ikke en så syk sesong for Sarpsborg. Nei. Spennende. Når det gjelder Odd, så sa du egentlig alt jeg tenkte. Odd signerte også Torgeir Børven. Så der kan også være gunstig å ha han i, kanskje han ikke får så mye spill, men gunstig å ha han i rundt laget og hjelpe til. Ja. Og han er en god spiller. Erfaren spiss. Ja. Det er definitivt nyttig. Og han leder den der quiz-greia på podcasten til Sander Randulle. Å, gjør han det? Ok, jeg tar tilbake. De kommer. For øvrig, veldig imponerende at han klarte 12 på 60 sekunder. Ja. Men jeg har ikke vært der, så... Jeg har aldri ganske mye høyere, faktisk. Det kommer jeg tilbake til. Odd, ok, ja, spennende. Hvem har du på 9. plass, Mikael? På 9. plass så har vi Tromsø. Fy faen, vi er veldig enige, ass. Altså. Vi har mye likt. Jeg har også Tromsø på 9. Jeg har også Tromsø på 9. Ok. Hva kom de på i fjor? De kom på tredje. Tredje. Og da er det jo et
stort steg tilbake til 9. Men de har mistet spillere, de har mistet Gaute Hellstrup, de har liksom... De har mistet årets midtstopper, de har mistet Mikkelsen, de har mistet treneren sin, de har mistet... de har sikkert mistet noen annen som jeg ikke kom på akkurat nå. De har altså mistet så mye, og jeg har sett på de litt i prisen, og i prisen har de vært ganske duke, om vi skal være helt ærlig. Jeg har ikke tro på at de kommer til å komme seg over... helt ærlig, de kan til og med falle litt lavere enn det her, men topp 9... Ja. Det var det de får denne gangen. På notaten min om Tromsø så skrev jeg: hva har de ikke mistet denne vinteren? Det var bare nesten sånn for meg. Eliteseriens kuleste duo. Har de mistet banen sin? Hva er det som er igjen i byen? Men for å gi et genuint svar på det, så for meg så har de teit å si fordi vi kjenner det kanskje, men de har fortsatt Jakob Napoleon Romsås, som på en måte er en så talentfull og unik offensiv spiller at han kan vinne kamper alene på en måte, eller han kan være veldig matchavgjørende i hvert fall. Så å beholde han har vært veldig viktig, men selvsagt de har mistet veldig mye ellers. Men jeg er helt enig om det. Det som er spørsmålet der også er jo å gå fra den der, og vi har denne unge juvelen som vi kan putte inn et angruppe som fungerer veldig bra, til laget som gjør veldig bra, til at bare profil er tatt ut, og plutselig er sånn, ok, fra å ha litt sånn friroll og feilene dine går fint, fordi når du gjør det bra er det så bra, du skal holde laget her i livet. Det overgangen poeng, altså, der er så stor, ikke sant? Veldig, veldig og det poeng. Betyr ikke at om man har en dårlig sesong at det er slutten på han som et stort talent, for det er bare, det er så mye endringer i hele Tromsø. Han er fortsatt 19, ikke sant? Han er fortsatt bare 19 år. Men hvis de skal klare å komme seg høyere enn vi spår dem på tabellen, så må han putte 10 mål, i hvert fall, om ikke mer. Om ikke mer. Ja. Så null press, Jakob, men om dere skal nå høre en midt tilbål. Klart det 6 på 22. Ja, så ja. Jeg tror, vi kommer tilbake til toppscorer etterpå, jeg har en som en dark horse der, altså. Som du nevnte at de har fortsatt Jao-mix, og de har Zacharias Oppsal på en måte, så de har beholdt noen av de nøkkelspillerne, men de har jo mistet mer enn de har fått inn på en måte, så det blir et stort steg tilbake i hvert fall, men det blir jo mer at de overpresterte i fjor og så er tilbake på det vanlige år enn at de underpresterer i år på en måte, selv om det blir, vi har dem 6 plasser lavere, så er det liksom, det er ikke unaturlig, så det er ikke... Og så tror jeg også mot slutten av sesongen så skal de vel spille noe Europa-kvalik og sånne ting, og det, ja, det jeg mener allerede også. Litt tynt tropp kan jo at de begynner å slite litt der og plutselig at det blir mye, så det er om Tromsø bare taper 3 plasser liksom, om de kommer topp 6 så mener det er en kjempesesong for Tromsø. Øvre halvdel hadde vært, selv om vi har de på nedre halvdel av det sammen, så øvre halvdel hadde vært en veldig, veldig godkjent sesong. Jeg har sett andre som har spått dem enda lavere enn vi har på en måte også. Så det er ikke... Vi er venner, men vi er venner i Tromsø. Vi vil ikke noe vondt. Nei, ikke sant. Da tenker jeg vi tar en plass til, før vi går over på reklamen, så kommer vi oss inn i øvre halvdel. Hvem har du på 8., Kasper? Tiny Electricity. Faen, det har jeg også. Jeg har også Lillestrøm på 8. Jeg har ikke Lillestrøm på 8. plass. Jeg har de på... Jeg har Strømsgodset på 8. plass. Ok. Det er jo noe annet strøm, da. Ja. Ja, det er strøm, det jo. Sant. Tiny. Lillestrøm, den største forskjellen på dem nå og på starten av forrige sesong er at de har liksom ikke noe... Faen, dette blir spesielt å si det, men liksom, de hadde han der Akor Adams, og på en måte, selv om han forsvant midtvei, så var han en veldig, et unikum av en spiller på en måte. Han vant mange poeng. Det var jo halvparten av målene hans, eller 70% av målene hans var på 90+, på en måte. Og de falt jo av etter han dro, eller liksom, de var ikke like gode etter han dro, og sånn. Så jeg tror midt på tabellen er der de havner. Men, apropos afrikanske spillere, så har de jo hentet inn i hvert fall en annen. Jeg trodde de hadde en til, men de har hentet inn en som heter F.E. Lucky fra FC One Rocket, som jeg regner med er et nigeriansk lag. Kan ingenting om han, men det er jo den type spillere man må hitte på som Lillestrøm på en måte, så det kan hende han er helt sinnssyk, og da kan de komme høyere. De er sin finne lag faktisk fra Djurgård i Felix Hva. Felix Hva? Hæ? Felix Hva? Felix Hva? Hva? Felix Hva?
Men ja, sikkert jeg vet noe om han. Men altså, jeg tror Erik Catalano kan være en kul signering for dem. Ja, helt enig. At han, men det er mye press på han også. Så igjen, et lag som er litt tricky å spå. Og et lag som fansen kommer til å være kjempefornøyende hvor vi setter dem. Men det, ja, det er litt hva jeg tror det blir. Ja, det store, kan... ikke det fæle. Jeg kan ikke forestille meg at liksom rykker den liksom. Det er nærmere Europa enn det, men jeg tror ikke det blir Europa heller. Ja da, jeg er enig. Det er større sjanse for topp 4 eller topp 5 enn nedrykk, liksom. Det er jeg helt enig i. Og så, som jeg sa med Haugesund, så har du jo en matchvinner i mål også, da, med Mats Hedenstad Kristiansen. Så han er veldig verdifull å ha. Var det Godse du hadde på 8. mix? Jeg hadde Godse på 8. plass, og i hovedsak så er det, de har et solid lag, eller solid og solid. De har et greit nok lag. De har ingen sånn ordentlig difference makers, men det er bare... ut fra tidligere sesonger så har de bare vært et sånt solid lag og alltid havnet sånn midt på tabellen ish, øvre halvdel. Jeg tror de gjør det i år også. Ja, det er helt fair det. Og med det så tenker jeg vi skal gå over og se på hvilke kamper du bør se på denne helgen. Denne helgen er det mye å velge mellom. På grunn av påske så blir jo helgen litt lang når det kommer til fotball. Det er veldig mye fotball på mandag også her. Klager vi? Nei. Endelig. Det er stor forskjell på foregående helg og den helgen som kommer nå, da. Det er så masse fotball på, altså, allerede i dag. På fredag er det masse fotball. Lørdag, søndag, mandag. Det er bare å drit i familiemiddager og påske, bare sette foran TV-en og være alene. 100%. God plan. Og forresten, Fotball sponsor dette segmentet. Mikael, vil du starte med å prate om hvilke kamper du gleder deg til, eller? Jeg gleder meg til å se på to kamper som går på lørdagen. Den første kampen er Newcastle United mot West Ham. Begge to har kanskje litt sånn trøblete sesonger. Begge to trenger sårt 3 nye poeng. Og det er jo David Moyes-ball mot Eddie Howe-ball. Det kommer til å klaske, jeg kan se det for meg allerede. Og så neste kampen, så har jeg gått for The Klassica i Bundesliga. Bayern München mot Dortmund 6:30. Denne kampen her er alltid en banger hvert eneste år. Jeg håper også at det blir det i år. Ja, veldig, veldig viktig for begge lagets sesong. Kan man si alle mulige trenere og bare si ball bak, og så høres... Jeg vurderte å kommentere på det samme, ja. David Moyes-ball mot Eddie Howe-ball, det er... Okay, jeg ville ikke gitt noen av de hver sin ball, jeg. Nei, skal være ærlig. Sarri-ball skjønner jeg. Og så bare alt etter det, så er det bare... Det får lagene til å høres mer ekstravagant ut. Det høres ut som de har en bedre spillstil de egentlig har. Ikke sant. Men fra Der Klassiker til Le Classic på fredag 8:45. Er det Marseille PSG? Og det er, for hvis du liker å se på publikum når du ser fotballkamp, en av de beste kampene å få med seg. Det kommer til å bli utvisninger, både av supportere og trenere og spillere. Det kommer til å bli PSG-seier, og det kommer til å bli veldig sure hjemmefans for at PSG vinner den kampen. Altid veldig, veldig underholdende kamp. Hvis du liker bluss også, kamp for deg. Og så har jeg jo, det er jo Elitserien, selvfølgelig må han kamp for Elitserien. Og en av de kampene jeg er mest spent på, med to lag som er spennende, som er vel fjerde og tredjeplass fra fjor sesong, er Tromsø-Brann. Nei, sorry, andreplass selvfølgelig mot tredjeplass fra fjor. Tromsø-Brann som møter hverandre. Jeg tror Tromsø går litt lenger ned, jeg tror Brann ligger rundt samme. Tromsø har hjemmebanefordel. Dette er kanskje en viktig kamp for dem, for å se hvor nivået deres ligger. Jeg tror det er kanskje kampen jeg er mest spent på første runde. Ja, wait to spoil resten av spådommen din da, Kasper, når du innrømmer hvor Brann kommer til å ligge. Men jeg har selvsagt også en eliteseriekamp jeg har med her, og det er åpningskampen Odd Haugesund, som vi skal på. Det blir kjempegøy. Vi gleder oss til det. Sesongen kommer i gang. Det er 130-årsjubileumet til, tror jeg det er 130, i hvert fall et eller annet jubileum, jeg er ganske sikker på det er 130, til Odd på den søndagen. Det er derfor Odd har kamp en dag før, sånn at de skal feire det, så forhåpentligvis blir det litt sånn kul stemning på tribunen og noen spesielle greier som skjer og sånn, så det blir kult. Ikke, med respekt, jeg har ikke all verdens med fotballdag da, men forhåpentligvis så blir det stemningen rundt kampen veldig, veldig kul. Også den store kampen som er denne helgen, som jo går samtidig som den kampen der, den begynner 18:00, og denne kampen begynner 17:30 på søndag. En title decider i Premier League, Manchester City mot Arsenal. Den kampen, alt kan skje.
nesten i hvert fall, og det resultatet der er så utrolig viktig. Hvis Arsenal taper, så tror jeg de blir hektet litt av. Og hvis City vinner, så hvis City vinner, så bare beviser de det der at det jeg tror at de bare begynner å løpe av gårde med det snart. Så det blir veldig veldig spennende. For deg er det litt sånn, hvis Arsenal vinner, så vinner Arsenal ligaen, hvis City vinner, så vinner City ligaen, hvis det blir uøvert, så vinner Liverpool ligaen. Nei, jeg er jo så super på City-båten på en negativ måte. Eller altså, hvis City vinner eller spiller uøvert, så tror jeg de vinner. Altså, hvis de taper, så kan det hende de kanskje ikke vinner, er min tanke. Det er så stor favoritt i min bot. Veldig, veldig, veldig spennende. Og husk at man kan følge... Begge lag har spart masse spillere til kampen nå. Ja, det har de. De har, de har latet som at spillerne har vært skadet i landslagspausen og sånt, så... Tactics. Husk at du kan få med deg når alle kamper starter, hvilke TV-kanaler de går på, hvilke spillere som kommer til å starte, hvilke spillere som er skadet i Footmob-appen. Så bruk linken i beskrivelsen av denne episoden til å laste det ned. Vi gleder oss skikkelig til denne helgen. Knallhelg for fotball. Og tusen takk til Footmob for å sponse dette segmentet. Der er vi tilbake, topp 7. Dette er virkelig det øvre skiktet. Vi er inne på øvre halvdel, selvsagt. På syvende plass så har jeg den største, kanskje den største overraskelsen, eller den sykeste shouten noen kommer til å komme med i dag. Du har fortsatt ikke sagt Fredrikstad. Det må være Fredrikstad. Det er Fredrikstad på min syvende plass. Jeg har jo lyst til å si Brann. Nei, det er det ikke. Men det blir fort kanskje den største sånn overvurderingen, hvis man sier det, fra noen her i dag. Det kan godt hende det. Eller den beste treffe. Det er jo... Ja. Jeg kan gå mer inn på det, men hvem har dere på syvende plass først? Serpelona Rosenborg. Oi. Vurderte det, ass. Vurderte det. Det er jo, der har vi det motsatte. Men en person som bor i Trøndelag her, så har jeg satt Trøndelag først. Men akkurat nå er du ikke i Trøndelag på en måte, så det er litt akkurat nå er jeg ikke her i Trøndelag, nei. Så da er det trygt å si Rosenborg. skal jeg begynne, eller? Siden jeg har den sykeste shoten på denne plassen. Fy løs. Det er jo litt sånn, du hintet til det i stad, Kasper. Det er, jeg har ikke noe statistikk på det, men det er veldig ofte at et nyopprykket lag kommer kjempehøyt på tabellen i Eliteserien på en måte. Det er liksom en serie hvor det er relativt lett å komme inn som nyopprykket lag. Og det faktum at Fredrikstad er en av de sånn, historisk sett, skal vi si... seks største lagene, eller et av de seks største norske lagene historisk sett. De har faen meg vunnet cupen 11 ganger, som er nest flest etter Rosenborg, tror jeg. Som betyr at de kan ha en sølvstjerne over logoen på drakta. Og de har en enorm fanbase, og en flott stadion, og en bra fotballkultur. Og de har noen solide spillere. Du nevnte Jeppe Kjær, Kasper, det er et veldig bra lån, og så har de fått inn Bjørlo på lån, har de vel. Det er en bra spiller. Og så har de en kar her som heter Maxwell Waldesi, som de har hintet inn fra Vitória Guimarães i Portugal. Maxwell Silverhammer? En Beatles-referanse, men jeg hopper over det. Det er ikke helt publikum. Ja, det er ingen andre her som hører på Beatles. Og så har de hentet inn Mai Traoré fra Viking, og Oscar Aga på lån fra Rosenborg. Så det er liksom, de spillerne de har forsterket med, er elitserie-kvalitetsspillere, bortsett fra Maxwell Waldesi, det vet jeg ikke, men forhåpentligvis da. Så da å bygge videre på det fantastiske grunnlaget de hadde, med liksom hvor gode de var i Obos, så føler jeg liksom at de er et lag som kan gjøre det bedre enn man skulle tro da, for et nyopprykket lag. Så syvende plass, det er der jeg har de, men det kan veldig godt enn de kommer på 14 også. Det var litt det både jeg og Mikk sa, da, er det at ingen av oss tror det handler om noen nedrykkskamp. Ingen av oss har spådommer der. Det er bare så veldig lett å hoppe på det toget. Jeg vil sette en av de lagene som er kult å se på høyt. Ikke sant? Jeg gjorde det med Burnley i Premier League-spådommen, for eksempel. Ja, det var det jeg gjorde. Jeg går i akkurat samme felle her. Det er jo kjempekul, og så klar nedrykk. Ikke sant? Men det er lettere å gjøre det i Eliteserien enn Premier League. Ja. Ingen av oss tror de rykker ned i hvert fall, så det er det som er det største sjokk om de gjør. Ja. Mikk skal ta først, for jeg begynner å snakke om det. Nei, jeg valgte å ta på syvendeplass Serpelona, og i hovedsak så var det fordi at i fjor når jeg så på dem, synes jeg de var ganske gode.
De har ingen sånn toppspillere som slår deg inn i ansiktet, men de var solide. De hadde bra offensiv dynamikk. Og så, som jeg nevnte tidligere, de har Stefan Johansen, og de har mann med det råeste skjegget noensinne, Jo Inge Berge, kanskje. Jeg synes de ser veldig bra ut, altså. Jeg bare vet ikke. Jeg vet ikke om jeg synes det har blitt bedre, og jeg synes det lagene rundt dem enten var bedre og går ned, eller har blitt bedre rundt dem bare, men det er et lag som kan gå opp og ned på tabellen min, egentlig. Eller egentlig bare opp, hovedsakelig. Jeg har satt dem nederst av laget jeg tror er ganske likt. Ja. Hvem er det du har på syvende, Kasper? På syvende plass har jeg Rosenborg. Og dette var laget jeg har bare satt nesten dønn på midten, fordi jeg oppriktig vet ikke. Jeg liker prosjektet de nå begynner på ekstremt godt. Jeg synes det er så kult at de henter bare en ung, lovende trener som de synes spillerstilen er bra, og alt jeg har hørt han si om fotball er veldig, veldig kult, og jeg liker det veldig, veldig godt. Og så har de kvitt seg med et par av de... Litt cringe at han prater engelsk, bare. Det synes jeg. Jeg synes det er litt cringe at han prater engelsk. Litt grann. Men det er mange egentlig trenere i Eliteserien som gjør det til i garderoben. Det må man se mer av. Look, don't talk. Ikke konstant som han. Det er det. Det er ikke sånn. Men, det er whatever da. Jeg mente ikke å avbryte. Det gets a ball, hey? Og så synes jeg det er kult at jeg har kvitt seg med et par av de eldre spillerne og skal satse ungt og hente et par av de lånene de har. De kommer til å satse enda hardere på Sverre Nypa denne sesongen her også, tror jeg. Han kan virkelig blomstre. Jeg nevnte press på en 17-åring når jeg snakket om Faniel Tavilde, men presset på Sverre Nypa er enda større. Ja. Ole Kristian Sæter har talentet til å vinne deg i kamper alene. Han kan gjøre det. Jeg synes det er på tide at Tagset enda viser enda litt mer av det potensialet han kanskje har i seg. Dette er et lag som, hvis alt går bra, så kan de spille den beste fotballen i Eliteserien og utfordre topp tre. Hvis alt går ræva, så kan de tape mot alle og havne i en sjuk nedrykksstrid. Det kan være årets Vålerenga. Jeg tror ikke det er det, for de har så mange gode spillere. Men det er, jeg har skrevet det, et lag som kan slå alle og bli slått av alle. Ja, det er en bra oppsummering. Oi, en voice crack fra meg. Du hadde Sarpsborg på syvende, jeg har Sarpsborg på sjetteplass, og jeg bare sier kjapt hva jeg tenker om dem. Jeg synes Kasper har det veldig, veldig lavt. For meg så har det liksom såpass mye kvalitet da, selv om både Johansen og fucking Jo Inge Berge begynner å dra på årene, men Stefan Johansen er en av de største profilene i Eliteserien nå. Jeg synes det er en helt sinnssyk signering. Og så har de hentet en Rafik Seknini, har de jo. Han er, eller det var i sommer da, men han er en bra spiller. Så har de hentet en kar som heter Marko Ilić på lån fra Colorado Rapids. Han er sikkert god. Jeg legger meg vilja til gode da. Jeg vet ikke noe om de spillerne. Nei, men jeg legger vilja til gode, men jeg bare synes de ser ut som et, og jeg liker godt hvordan de satser da, og ja. Hvis det hadde vært et Oslo-lag med høyere budsjett enn Koffa i Eliteserien, så hadde jo Stefan Johansen gått til det. Hvis Vålerenga hadde vært i Eliteserien, hadde jo sikkert Stefan Johansen gått der, så jeg synes på en måte Sarpsborg gjør veldig lurt i å, in my opinion, utnytte det tomrommet som er av spillere som har lyst til å bo på Østlandet, på en måte, så kan de ikke spille for en Oslo-klubb akkurat nå. Så da er det liksom smart av Sarpsborg å gå for de spillerne som vil bo på Østlandet. Men ja, jeg beklager, hvem er dere på sjetteplass? Rosenborg. Og Rosenborg har egentlig et kjempebra lag, men de har bare vært forferdige når de spiller sammen. Altså, de har jo... hvem er det de har da? De har jo, som vi nevnte tidligere, de har Sæter, de har... Henriksen, de har Tagset, ja, de har Borchgrevink, de har jo masse sånne gode spillere, men de har bare ikke klart å spille sammen. Selv om de har hatt en forferdelig preseason, så gir jeg dem the benefit of the doubt. Ja, det har jeg jo ikke sagt, men da er jeg ærlig, så jeg gir dem virkelig tvilen til gode. Hvem er din sjette mitt? Nei. Hæ? Skal jeg si min sjetteplass først? Ja. Her har jeg Odd. Jeg virkelig liker midtbanen til Odd. Jeg oppriktig synes det er en av de bedre i Eliteserien. Jeg synes Filip Jørgensen er
kjempegod. Jeg hentet Etsa Hussein. Han, ikke, han jo eldre, men 31 ikke eldgammelt heller for å holde på den nivåen her. Unnskyld, Kasper, faen har avbrøt deg to ganger på rad, men jeg glemte å si det i sted. Hussein kunne spilt for Loki alle elitserielag, liksom. Han kunne hatt en plass på mitt... Kanskje ikke Bodeglimt, men han kunne spilt for... Han god, altså. Ja, og jeg også har veldig tro på Fanil Svelde. Og hentet... Børven han ringer, plutselig vet ikke helt hva du får av han, men plutselig kan det være bra. Jeg, igjen, sånn... Lillestrøm, Rosenborg, Odd har jeg satt inntil hverandre. Jeg kan ta med egentlig et lag som kommer over nå. De kan jeg bytte mye rundt. Men jeg tror André Hansen kan være en kjempesnering også. Jeg tror det er... Han er på sitt beste den beste keeperen i Eliteserien. Han var på sitt beste da, i hvert fall. Han er litt eldre nå. Men altså, det, han, selvfølgelig, han er ikke den spilleren han en gang var nå, men jeg tror fortsatt det er en kjempegod signering for Odd. Ikke bare som keeperen, men som en leder i det forsvaret der. Ja. Også, jeg har god tro på dem, jeg. God tro på dem, ja. God tro. Har alle sagt sin sjetteplass da, sant? Ja. Ja. Femte. Her blir jeg ikke overrasket hvis vi har samme lag. Jeg har Viking. Lillestrøm. Oi. Strømskotse. Ah, ja. Strømskotse på femte er sykere enn Fredrikstad på syvende. For meg. Hør nå. Jeg vet hva. Jeg synes Strømskotse sitt forsvar er crazy bra. Og jeg synes oppriktig det i en liga som Eliteserien kan vinne deg veldig mange kamper. Må åpne laget her, for jeg husker ikke, jeg har ikke notert alle spillerne foran meg. Ja, jeg synes det er veldig, veldig bra. Jeg tror... Jeg liker dem. Jeg oppriktig tror de er et av de vanskeligste lagene å slå i Eliteserien, og overrasker meg om de er en liksom taper færdighetskamper. Ja, det er ikke det på sånn det mest spennende offensivt, eller beste laget foran her. Herman Stengel selvfølgelig er fortsatt veldig, veldig viktig for dem. Jeg også tror Melkersen kan ha en veldig god sesong. Igjen, dette er en av de som tar med Odd Rosenborg, Lillestrøm, kan byttes mye rundt på en del spørsmålstegn, men lovende signaler også da, for meg på den. Ja. Jeg synes det er over de andre, kun på grunn av det jeg synes er det beste forsvaret av alle lagene. Ja. Jeg synes det er høyt, ass. Jævlig høyt. Jævlig høyt. Lillestrøm, nei, de gjorde det jo utrolig bra i fjor. Og de har mistet noen spillere, men jeg har fortsatt tro på at de kan gjøre det bra. De har jo fortsatt sånne gode spillere. De har jo Vebjørn Hoff, de har Foss. Selv om de akkurat mistet Eskiled, så har jeg fortsatt tro på at de kan gjøre det bra. Og de signerte jo akkurat også Erik Kitolano. Så selv om det har blitt, de har blitt svekket, så har jeg fortsatt tro på at han Georgsson kan få dem høyt oppe. Kanskje jeg spår dem litt høyt, kanskje litt avladmert mer fair, men jeg tror på at de kan gjøre det bra. Ja. Og så må jeg også si at jeg blir litt bias, fordi jeg hører på podcasten Dødball. Ja, det er helt fair det. Jeg har Viking, det betyr at jeg har Viking lavest, men jeg regner med det ikke er så veldig lenge til dere skal si Viking. De er jo et lag som er kjempegod i 20 kamper, og så er de ass i de neste 10 på en måte. Jeg blir ikke overrasket hvis de fortsetter den trenden, liksom. Men hvis de klarer å opprettholde nivået sitt ut hele sesongen, så kan de plutselig komme på en medaljeplass. Altså, det er ikke umulig at de kommer på en medaljeplass, for de har veldig mye kvalitet. Jasbek er god, han er australeren, men det er på en måte, og selvsagt Zlatko Trippic er jo en legende, og hvis det skal gå skikkelig bra, så tror jeg det må være veldig mye mål fra Salvesen. Det er på en måte, han må være oppe i toppskårekampen for at jeg skal ha det noe høyere enn femte, men til og med en femteplass er solid, selv om jeg vet jo at vikingfans på en måte blir litt lei av å bare være i det skiktet hele tiden, og det er vel forståelig at man har lyst til å gå litt høyere, i hvert fall når man har alle de midlene Viking egentlig har, men femteplass, det er en ok sesong for dem. Faen, det er mange Oceania-spillere. Ja, det er veldig rart. Ja, det er en australsk lag, Joe Bell, Jasbek. Fem stykker har de fra Australia. Ja. Da går Stine, ja, fy faen for et land. Norge pleier å være gode på å hente fra Afrika, men Viking har vært sånn, hva med Oceania? Australia er jo teknisk sett i Asia når det kommer til fotball, da. Så. Ja, strengt tatt.
Jo, men jeg mente som, det er jo et eget ok da. Ja, de spillene har ikke spilt i det oseanske fotballfederasjonen liksom, så. Men jeg henger meg på båten. Jeg har den på fjerde plass. Jeg har samme topp. Jeg har topp fire. Jeg er ikke sammen med glede. Men jeg har den på fjerde plass. Jeg samme, mye av det samme som du sier. Jeg synes de har ikke de største svakhetene, noen par veldig, veldig gode spillere, men ikke i nærheten av de samme toppene som de, den topp treen jeg har, er. Mm. Jeg er vanskelig å slå, kan slå veldig mange, spiller bra, men yeah. Sorry hvis det er kjedelig, men de er gode, de er ikke gode nok til å bli en av de beste. Jeg synes at topp treen, i hvert fall topp toen i år, skiller seg så ut. Ja. Og da, ikke for å spoile, men og da synes jeg ikke dette er på noen slags måte dårlig plass fra Viking. Og de kan absolutt pushe inn i en medaljekamp. Jeg kan ikke forestille meg at de faller veldig mye lenger ned. Det tror ikke jeg løs. At de har de på femte, det er nesten litt sånn disrespektfullt på en måte. Femte er det laveste de kan komme med nesten. En av veldig tro på Rosenborg i hvert fall, det vil jeg si. Ja, det jeg har, men jeg regner med du har Viking på fjerde du også. Ja, så har Viking på fjerde plass, og som dere nevner, de har jo alltid duk i øyeblikk etter sommeren. Ja. Og la oss håpe at, for deres egen del, at det ikke skjer, men det har jo skjedd sånn 3-4 sesonger på rad, ja. Men det kommer mest sannsynlig til å skje igjen. I hvert fall veldig tydelig 2 sesonger på rad, hvor de jo har vært med i hvert rundt førsteplass, og så har de falt helt av, liksom. Så, så det er nesten sånn for liksom rettssikkerheten til styret i Viking, så håper jeg at de klarer å opprettholde samme spill gjennom hele sesongen. Det er sånn, det kan enda bli et attentat. Det starter dårlig og henter seg inn, og bare for sånn, hæ, vi klarer begge deler. Ja, men da kan jeg ta min fjerde plass, og her har jeg da Rosenborg. Ja, det er høyt. Og det er crazy. Har du sett de preseason? Så spør du meg. Nei, jeg har ikke sett noen preseason-kamp. De har vært duke. De ble pumped 5-0 mot, hvem var det de spilte mot sist? Viking? Jeg husker ikke hvem det var. Ja, 5-0. Og det har vært krise. Og det valgte dem på tredjeplass. Nei, fjerde. Fjerdeplass. Ja. Crazy. Men jeg regner med dere, nå kjenner jeg med å argumentere her, jeg regner med dere er enige i at de har et veldig høyt tak, på en måte, at liksom de Absolutt. Har veldig mye kvalitet, og liksom potensialet er veldig stort, det er dere enige i. Det er det. Ja. Men ut fra det vi har sett hittil, litt sannsynlig for at de kommer til å nå det taket. Skal de komme på fjerdeplass, så mener jeg at det er så høyt som de kan gå, de er ikke det. Ja, eller, det er maks. Jeg har de på maksplassen. Ja, du har det på det høyeste de kan nå med potensialet de har laget denne sesongen i hvert fall. Og det synes jeg ikke har sett nok tegn til å gjøre. Og derfor på sånn, Rosenborg kom på 9. plass forrige sesong, Strømskos kom på 7. Jeg sa Strømskos på 5. Og du sa det var den sykeste callen på tabellen her. Ja, så jeg... men altså igjen, jeg synes Rosenborg er vanskelig å vite, men jeg satt dem lavere fordi det er litt mellom hva jeg tror muligheten deres er. Ja. Men jeg tror at de klarer å oppnå det øverste de kan, på en måte. Det ble nevnt tidligere, men Sverre Nypan. Sverre Nypan. Han er stemmeskiftet. Ja, det er to voice cracks på en episode. Sverre Nypan, mye som hviler på han. Jeg regner med han blir der hele sesongen. Veldig synd hvis han skal spille med 41 et år til. Jeg hadde håpet de skulle gi han et litt kulere draktnummer. Men de har så mye kvalitet. Det er liksom gå inn på det laget og så bla nedover, så er det liksom spillere som hadde vært blant de beste til de lagene dere har, eller de lagene vi har rundt midten av tabellen på en måte. De har enorm kvalitet nedover i den troppen her. Du nevnte taksett, Kasper, og jeg er enig, ass, at hva man får, selv om han ikke er en eksepsjonell spiller, liksom hvordan han passer inn i dette systemet kan ha veldig mye å si. Jeg er veldig skeptisk til Ole Selnes. Jeg så den taklingen han satt inn i treningskampen mot Viking, helt idiotisk måte å holde på i en treningskamp, men han har jo det heite hodet da, så kanskje det kan være en positiv ting det også. Jeg kjenner at jeg overbeviser dere ikke, men det er pinlig at du har satt dem over et lag som banka dem 5-0 i siste oppvarmingskamp. I går, jo, basically. Ja, i forgårs for oss, ikke sant? Så det er jo... Det er pinlig, det synes jeg var litt voldsomt. Er ikke pinlig, hæ? Du sa det ikke, det er pinlig, var det ikke du sa?
Du har på 5-0 mot Viking. Ah, ja, okay. Jeg trodde du sa at spådommen hun var pinlig. Ja, det er også pinlig. Nei, shut the fuck up. Det er voldsomt. Det er voldsomt. Nei, jeg tror ikke jeg får lov til å lande på verden. Så jeg skal sette hvis jeg sier så mye negativt. Men det kommer til å bli et utrolig spennende år for Rosenborg. Fordi, ja, virkelig. Et nøkkelår. Jeg synes det er umulig å vite hvor de skal lande. Altså, fjerdeplass er så høyt de kan. Ja, ja. Det er maksen definitivt. Og vi er alle enige om topp 3, ser vi. Er det ikke noe? Ja, det er ikke umulig. Det er ikke umulig. Det hadde vært enormt sjokk om de hadde gjort det. Vi dreter hvor mange sesonger de har på rad på øverste nivå. Alle? 100, kanskje? 26. Hvor mye sa du, Mix? 26. Ja, det er 46. Så Kasper ødela det litt ved å si så høyt, liksom. Men ja, jeg vil bare si at Jaden Nelson har jeg ingen tro på, og Ole Sæter er veldig skeptisk til hva han får til, og derfor er det jo litt rart at jeg har dem så høyt. Men han bare går imot seg selv. Ja, jeg gjør det visst. La oss gå over til topp 3. Her tror jeg, ikke for å ødelegge spenningen, men jeg tipper vi vet jo at vi har de samme lagene. Topp 3, ingen av oss har sagt de tre lagene her. Jeg tipper vi har de nøyaktig samme rekkefølge. Det er stor sjans. Ja, har vi Brann på tredjeplass alle sammen? Ja. Brann er veldig, veldig gode, men de to andre lagene er fantastiske. Det er liksom det som gjør at jeg har Brann på tredjeplass. Jeg synes det er en ganske stor luke mellom Brann og de lagene under dem, men det er en enda større luke mellom Brann og de lagene over dem, liksom. Jeg oppriktig også tror bare at Brann skal Europa. Altså, vi har sett hvordan at det ikke påvirker Molde Bodø på samme grad. Tror det er lettere å si det kommer til å påvirke Brann mot slutten av neste sesong, eller mot slutten av sesongen. De har toppnivåer som de andre lagene ikke har nedover, men de har ikke dybden og de største stjernene av de lagene over dem. De faller bare sånn naturlig mellom. Lavere enn tredje er litt skuffende for Brann, kanskje hvis Viking kommer foran dem, eller hvis Rosenborg har en kjempesesong og kommer over dem, at det på en måte fortsatt er innenfor å komme på femte, men det er liksom... Nei, det hadde vært, det er helt enig at det hadde vært en skuffende sesong, og ikke få medalje i år. Det hadde vært... Da har de mislyktes litt, liksom. Hvis man skal være veldig strengt. Det er strengt, men det er fordi plassen deres faller, det er så naturlig å sette dem der. Det er liksom sånn en grop perfekt lagt til Bergen. Ja. Et brandformet hull. Et brandformet hull. Akkurat det, og det passer i fin tid. Ja, men jeg er helt enig i det du på en måte sa der, Kasper, at starthelveren deres, den er ikke kjempelangt unna Molde og Glimt, liksom. Så liksom, det beste laget deres, de kan vinne mot Molde og Glimt, i hvert fall på hjemmebane, liksom. Jeg tror bare de kommer til å tape flere kamper enn dem. Ja, jeg er helt enig. Hvis de skal rullere, liksom. Over en hel sesong, dessverre, så har jeg mer tro på de to lagene over. Så nå så har vi nesten bare negative ting. Men de er dritgode. De er dritgode. Tredjeplass er en god sesong, liksom. Ja. God sesong. Og de er egentlig dritgode. Hadde det her vært noen år tidligere, når vi ikke hadde de to andre superlagene over, så hadde de vunnet ligaen. Ja, 100%. Jeg tror Felix Horn Myhre kommer til å skinne altså denne sesongen her, i midtbanen til Brann. Mulig er siste sesongen han spiller for dem. Veldig sannsynlig. Hvis han kommer så høyt opp som jeg tror. Bård Finne er en sterk kandidat til toppskårer. Jeg vil si det er 0,01 i odds. Nei, 1,01 i odds på han på toppskårer. Den sterkeste. Han er klar favoritt til å bli det. 0,01 i odds er crazy. Dyngland er en kjempebra keeper. De har et kjempebra lag. En supertropp. Supertropp. Da er vi helt enige der. Visste du at han var i Heidenheim? Crazy, det visste jeg ikke. Bård Finne? Ja, crazy, det visste jeg ikke. Var han ikke, jeg trodde han var han i Braunschweig også, eller blandet? Var det Håvard Nilsen? Nei, han er ikke noe Braunschweig her, men han har vært i Köln også. Ja, Köln husker jeg det var der. Spin around! Og så til topp 2. Jeg tror vi har jo de samme lagene topp 2. Jeg tror vi har de samme rekkefølge. Begge to lagene allerede før sesongen begynner. Det har vi. Det er de to eneste lagene jeg har sett på. Det ene laget imponerte oss en del mer enn andre. Så spørsmålet er om begge har blitt farget av det. Alle tre har blitt farget av det. Ja. Skal vi si andreplassen vår eller førsteplassen vår samtidig? La oss si andreplassen, og så bare vet vi hva førsteplassen er, men vi tar andreplassen først. Okay. Alle har Molde. Molde.
Ja, da betyr det at vi har Glimt på førsteplass, og vi slår jo ikke ned noen dører ved å ha disse to lagene topp to akkurat, men la oss snakke om Molde først. Rydd klar bakerste side. Bøss Studio har Bode Glimt som titelkandidat, som titelfavoritt. Wow. Men ja, Molde, en enorm kvalitet i det laget her. De har så sykt mange gode spillere. Noen av høydepunktene, selvsagt Emil Breivik, tipper dette blir siste sesongen hans, kan hende han forsvinner i sommer også, liksom. Han er en spiller som er klar for å ta et steg ut. Veldig, veldig fan av han. Løvik ligger også kjempegodt. De får inn Øyvann her. Flott signering. Gullbrandsen og Berisha er en fantastisk striking duo. Mats Møller Dæhlie er en syk signering, og hvis han skal spille den rollen vi så han spille i de Europa-kampene, altså som en av de dypeste midtbanespillerne, tror jeg han kan ha enorm innvirkning på matcher. Ja, du kan spille en midtbane med Mats Møller Dæhlie, med Magnus Wolff Eikrem og Breivik, da, og ha Christian Eriksen på benken. Hadde jo vært liksom best spilleren i resten av Eliteserien på lagene deres, ja. Så er det sånn, det er bare, og da har vi ikke engang snakket om Erik Hestad, eller, altså det er så dyp, god tropp der. Nesten dypere tropp enn Bodø-Glimt, vil jeg si. At det kan være fordelen deres hvis det blir bare en helt sånn skadesesong. Og Alvande Roaldsøy sa du heller ikke, også en fantastisk opsjon å ha på midtbanen. Liksom kom inn fra Atalanta der, han er veldig spent på å se denne sesongen. Crazy, crazy tropp. Og jeg tror det kommer kjempehøyt. De kom på femte i fjor, var det det de gjorde? Til slutt, ja, det ble femte til slutt, ja. Jeg kan ikke forestille meg at de gjør samme feil, at de har en ny sånn svak sesong. Nei, ikke det helt tatt. Igjen. Jeg tror det er kun motivasjon. Jeg tror Molde har ett mål, og det er å ta hjem seriegullet. Ja, det tror jeg, ja. Det bør være ambisjonen deres. De har absolutt muligheten til det. Ja, det er ikke grunn til å være fornøyd med andreplass. Nei. De er mye nærmere førsteplass enn tredjeplass, liksom. Det er ikke umulig at Molde vinner hele greia. Nei. De vant jo Sensberg 2022. Det er ikke sånn at det er mye av de samme spillere som er der. Nei, jeg er egentlig enig mye av det dere sier. De har jo en fantastisk duo på topp, som vi har fått til og med se live. Midtbanen deres og hvordan de spiller, altså, det laget her klarer å holde på ballen, klarer å presse høyt, og de har fantastiske angrepsspillere. Ja, det skal være vanskelig å slå de her. Det skal være utrolig vanskelig å slå de her, og de er ganske stabile defensivt. Jeg tror på at de kommer til å gjøre det, ja, det kommer til å bli en topp 2, tror jeg. Skandale hvis de kommer lavere enn topp 3, i hvert fall. Ja, det hadde vært krise. Det eneste laget jeg tror kan slå dem er laget jeg tror tar sin fjerde titel på 5 år, et av Europas best drifta klubber, og det er Bodø-Glimt. Ja, de er de klare favorittene for meg. Ja, Loki, dette er ikke det beste Bodø-Glimt-laget, men det er kanskje mest sånn lovende Bodø-Glimt-laget. Det er så mange sånn unge, kule spillere. Ikke alle er ikke superunge, men sånn er et stykke unna sitt beste, som jeg virkelig tror Kjetil Knutsen kan få ut av dem. Ja. Det største hullet i det laget her er definitivt up top, å miste Faris Mombania og Amal Pellegrino. Det er ganske mange mål man subtrakterer fra et lag. Subtrakterer et ord? Subtrahere er i hvert fall ikke et ord. Er det ikke det man sier? Man sier subtract er jo engelske, men på norsk. Men det er noe på norsk, og det er subtrahere, er det ikke? Subtrahere. Dette er bra. Veldig, veldig viktig. Skal jeg google? Ja, dette er kjempeviktig. Subtract norsk. Trekke fra, står det bare. Det er helt riktig, Mix. Hæ? Du har helt riktig, det er subtrahere. Skal dere belære nordmann? Men det er jo noe bøyd, for det er subtraksjon. Som jeg hadde, du bøyes faktisk subtrahere. De prøver å belære nordmann. Det er ikke norsk, det er norsk. Og det er ikke meg, Adrian. Ja, nei, takk. Hvordan matte hadde du på videregående, Mix? P. Ja, det hadde jeg. Så jeg tenkte å bruke det som unnskyldning, men hvis du visste det. Så. Ja. Ok, tilbake til Bodø-Glimt. Men å fjerne alle de målene, det er en enorm forskjell. Klarer de å opprøve, eller liksom, det må være en team effort som målene kommer fra, og veldig mye mål fra midtbanen, liksom fra Grønbæk og Evjen, tror jeg kan bli veldig viktig på skåremål, og mål fra kantene også. De signerte jo også Kasper Haug, han har jo skåret et par mål, var det for Stabæk. Så han har jo vist at han kan skåremål, og de har jo såpass mye kvalitet offensivt. Kanskje de ikke har like mye behov for en spiss, men hvis de skulle ha behov for det, så har de jo Haug som kan skåre
kanskje 15 mål i sesongen. Ja, det er sant. Og så har de han Kapskarmo, som er en utrolig en syk historie. Hvis han fortsetter å ta steg, liksom, så er han liksom en fantastisk spiller å sette inn på slutten. De kan han ende opp med en del mål liksom, i tette kamper, hvis de har noen. Og så hvis det plutselig er... Det er sånn to andre klubber i Eliteserien hvor de beste spillere deres er et lån de har fra Bodø-Glimt, ikke sant? Ja. Som er unge spillere. I tillegg så har liksom Daniel Bassi, som er 19 år og lovende kan bryte noe her. Det er så mye, det er så dyp tropp her også. Helt enig, jeg er enig, det er den klare målskåreren som er svakheten. Men jeg tror at du kan få 4 spillere med mer enn 10 mål. Ja, det jeg skulle si noe lignende av at det er masse spillere jeg ikke har nevnt engang, er August Mikkelsen, som skal ha nummer 94. Veldig kult. Men han har spilt en treningskamp nå, da så jeg at han spilte på midtbanen. Og hvis han spiller på midtbanen, så kan han fort bli så, at det blir som Frank Lampard, at han bare kommer opp og skårer mål hele tiden. Liksom. Og så kan han være en falsk nier, eller liksom, han kan spille i midten av et angrep og i en litt annerledes rolle enn Mombania, da, selvsagt. Og kunne du sette inn på han Nino Sugeli, også er Sugeli. Det er så mye kult i laget her. Og Patrick Berg nekter og er, du kan si hva du vil om han på norsk landslaget, men for Bodø-Glimt er han crazy. Ja, og han, det hørtes, eller han ble jo intervjuet og da, nå nylig, og da sa han at jeg har jo lyst til å prøve meg på et enda høyere nivå, men hvis jeg ender opp med å bli Bodø-Glimt for alltid, så er det ok, det jo, var basically det han sa da, på en måte. Hvis jeg klarer å beholde han, så er det helt klasse. Albert Grønbæk, jeg blir veldig overrasket hvis han er der hele sesongen, altså. Det blir nok at han forlater til sommeren. Hvis han blir der hele sesongen, så er det sånn, da kan man bare skrive inn Glimt på trofé allerede, på en måte. Hvis de har han hele sesongen, så er det noe vi ikke vinner, men han blir nok borte til sommeren. Kanskje vi snakker 200 mil, altså. Jeg tror han kan slå den rekorden for dyreste spiller i salg fra Eliteserien. Sjansen for at det går øker også når det er om sommeren. Det er det større sjanse for å få den store summen også. Jep, fra utenlandske klubber. Og han er en nøkkelspiller der, men selv hvis vi selger han, så har du jo fortsatt Patrick Berg, Håkon Evjen og Mikkelsen på midtbanen. Liksom. Det er fortsatt en syk midtbane, så... Og så da vil de ha masse penger. Du kan nevne 5 spillere til også, det er jo helt crazy. Ja. Jeg synes også en annen syk ting er dybden de har på keeperplassen. De har jo Nikita Haiken. 6 keepere, 5 keepere. Nikita Haiken med den sykeste passkomboen. Vet dere hvilke to land han har pass fra? Russland og Israel. Det er en crazy passkombo. Det er crazy. Det er en syk... Fort videre. Ja, det er en syk kombo. Men så har du jo også han Kjetil Haug på lån. Og så er Julian Faye Lund tredje valget deres på keeper. Han har vært første keeperen til en del av klubbene liksom lenger ned på tabellen. Og han har stod masse for dem i fjor og sånn. Altså, hvor mange kantspillere de har, og Omar El Abdelawi er en backup, liksom. Det er helt sykt hvor mye kvalitet det er i det laget her. Altså, selv om de har solgt sånn 3 stopper også. Jeg synes fortsatt de er good på stoppeplass. Ja. Det er... de driver sånn, altså de kommer til å hamne i Europa igjen og øker sjansen at du kan få dem i Champions League. Det er jo 2 plasser der plutselig. Og så skal de selge Grønbæk for penger som oljefondet ikke har sagt nei takk til, på det, og de blir bare rike og rikere, men de er så gode med de penger at det er insane. Altså sånn i samfunnet generelt så synes jeg ikke enorme forskjeller er bra, men liksom når det kommer til fotball så synes jeg på en måte er fortjent at Bodø-Glimt er du god, så fortjener du å være best. Ja, ikke sant? Sånn er det bare. Jens Petter Hauge, det er ikke for at Bodø-Glimt var sønnen til en annen klubb som var god på 70-tallet, og derfor er det og det er liksom nå kjenner jeg at jeg går på en sånn hengbro her som kan ryke, men rikdommen til Bodø-Glimt er helt annerledes enn rikdommen til Molde og til Vålerenga, på en måte. Det er jo ikke det samme i det hele tatt, liksom. Alle pengene har de tjent selv. Self-made billionaire, det er mye mer charmerende det, selv om de fortsatt er milliardærer, på en måte, så er det en bedre person. Men Jens Petter Hauge, tenk at han skal spille for dem, vi har ikke nevnt han engang, har vi det? Det er en syk, syk signering. Og så har du jo det du mener er en av Tines beste norske venstrebekker i Fredrik Bjørkan, Kasper. Ja. Nei, hvertfall som offensiv for å løpe fremover. Så er det det. Ja. Men ja, et helt sinnssykt lag de har, i hvert fall. Har dere noe mer å si om Glimt? Grattis med seieren. Ja, gratulerer med trofé. Er det det vi... Ja.
Det skal mye til for at de ikke vinner når de har forsterket såpass mye. De har hentet treneren til Tromsø som en assistent. De har hentet årets spiller, årets midtstopper fra Tromsø. De har hentet, altså, det laget her, det driver med monopol, og I'm here for it. Ja, det er helt sykt, altså, det laget her. Så det er da altså tabellen vår. Skal vi gå gjennom hver vår kjapt en gang, for å minne folk på hva det er. Det står jo på skjermen for de som ser på YouTube. Men liksom, jeg tror at de to lagene som rykker ned er HamKam på 16. plass og Kristiansund på 15. plass. Jeg tror KFUM får 14. plass og playoff. 13. plass tror jeg Haugesund, 12. plass tror jeg Fredrikstad, 11. plass Sandefjord, 10. plass Sarpsborg, 9. Tromsø, 8. Lillestrøm, 7. Rosenborg, 6. plass på Odd, 5. plass på Strømsgodset, Viking på 4., Brann på 3., Molde på en sur 2. plass, og gule Glimt for gull. Jeg har på 16. plass og 15. plass så har jeg Kristiansund og KFUM, det er vanskelig å si noen ganger. På 14. plass har jeg HamKam, 13. plass Fredrikstad, 12. plass Haugesund, 11. plass Sandefjord, 10. plass Odd, 9. plass Tromsø, 8. plass Strømsgodset, 7. plass Sarpsborg, 6. plass Rosenborg, 5. plass til Lillestrøm, 4. plass Viking, 3. plass med bronse Brann, sør med 2. plassen Molde, og gull for Bodø Glimt på 1. plassen. Min tabell er Kristiansund, KFUM og HamKam på de tre nederste, så har jeg Sandefjord, Haugesund, Strømsgodset og Odd i det neste skiktet. Så rundt midten av tabellen har jeg Tromsø på 9., LSK på 8. og Fredrikstad på 7., det største overraskelseslaget på min spådom. Sarpsborg på en solid 6. plass, Viking på en akseptabel 5., Rosenborg på en litt høy 4. plass. Og så selvsagt, det er nesten største overraskelsen på laget. Ja, og så selvsagt Brann, bronse, Molde, sølv og Bodø-Glimt gull. Jeg føler vi er ikke sånn superlangt unna hverandre. Kasper har Strømsgodset litt høyt, og jeg har Fredrikstad og Rosenborg litt høyt, men vi har ganske like tabeller. I nærheten av hverandre. Ja. Ganske likt. Det er liksom, det er Sarpsborg, Odd, Strømsgodset og Rosenborg, liksom jeg er uenig om hovedsakelig. Og Fredrikstad for meg, da. Ja. Og bortsett fra det, så er det ganske likt på alle. Så low-key, 2/3 av tabellen er vi nesten helt enige om, sånn at vi har de rundt samme plassene. Så det betyr enten at vi alle har helt rett, eller alle har helt feil. Vi har helt riktig. Skal vi bare snakke om noen individuelle ting før vi avslutter, eller toppskårere? Vi har jo liksom hintet litt til det. Bård Finn er den soleklare favoritten. Ja, han er solklar favoritt, spør du meg. Ja, men jeg sier, bare for å være litt annerledes, jeg sier Gulbrandsen. Ja, jeg er også han som en kandidat, definitivt. Jeg nevnte Salvesen da vi snakket om Viking, Melkersen da vi pratet om Skotse, og så i en perfekt verden så kan Jakob Napoleon Romsås liksom nærme seg 20, men da skal alt klaffe da. Skal Rosenborg komme på 4. plass, var det da du sa den? 5. plass? 4. plass? 4. Fjerdeplass, så må de skal score alle målene der. Du sa at du ikke har så tro på Sæter. Ja, jeg vet. Så han også er en... Han har kvalitetene til å være en toppskårerkandidat. Spørsmålet er om han er det, eller er han nok på banen. Men han også er ikke et horribelt shout. Skal, som jeg nevnte tidligere, skal Tromsø holde fjorårets sesong, så må Napoleon Romsås putte 12 pluss, liksom. Så ja. Vanskelig. Ja, har dere noen år... Og så er det en eller annen spiller som de hentet fra utlandet, overrasker, som vi ikke har snakket om i denne podcasten her, som kommer til å bli årets spiller og solgt for 900 millioner i sommer. Det er det som pleier å skje. Ja, det kommer til å skje. Har dere noen årets spillerkandidater, eller har dere tenkt noe på det? Patrick Berg. Jeg også skal Berg. Ja, Grønbæk hvis han blir, og Patrick Berg er en veldig god shout. Jeg tror jeg tror Mats Møller Dæhlie har en sjans. Jeg likte så godt da jeg så han når vi var så på Molde. Samme selvfølgelig med Bård Finne, som blir toppskårer, så er det jo med hvis alle har en toppskårer, så selvfølgelig har en god sjanse på å bli årets spiller også. Jeg tror også i en perfekt verden at Evjen eller Mikkelsen på Glimt kan liksom være en årets spiller i diskusjonen, at hvis de liksom får alt til å klaffe, og så Alsaid på, eller altså på Sandefjord da. Han tar ny på en ny steg, og han kommer på 4. plass, så er han en fair kandidat. Hvem sa du? Jeg har aldri snakket, så er det ny på han,
Hvis, ja. Hvis de tar, hvis han fortsatt tar en ny steg, og de kommer på fjerdeplass, så er han en fair kandidat. Hvis han fortsetter utviklingen for... i samme tempo som han gjorde forrige sesong, så er han jo Eliteseriens beste spiller på slutten av sesongen. Ikke sant? Jeg har sagt det jeg synes om Felix Horn Myhre i Brann også. Han kan være god. Ja. Og så årets unge spiller, så er det ny på han, er ganske safe å si der. Ja. Tveldig eventuelt for Odd. Da velde Bassi, også hvis han får en god del spiltid. Så får spiltid. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Jeg sier Sverre ny på han, ja, også. Ja. Eller så kunne det vært han der, hva heter han i Brann? Hva heter han... Nå forsvant navnet helt ut av hodet. Jeg hadde det rett før det her. Jeg kommer sikkert på det senere, eller etter hvert. Skal jeg lese opp unge spillere på Brann? Ja. Mener du Vassberg? Er det han heter? Jeg tror det er det han heter. Jeg vet ikke, det må jo du... Ja, jeg vet. Jeg mikser og trikser. Det er navnet ditt. Jeg vet ikke. Ja. Også årets trener, hvis Rosenborg kom på fjerde, så må det jo være han svensken som ble årets trener der. Ja. Men det blir det ikke. Det blir for Knudsen, Mo eller Holland. Det er the usual suspects. Ja, safe. Eller hvis Fredrikstad overrasker så mye som jeg sier, så er også det en årets trenerkandidat. Det er han fra fjerde. Ja, da er det dem. Ja. Skal vi kjapt si noen meninger om Obos, eller er det noen som... Ja, det kan vi gjøre. Da skal jeg bare finne fram lagene. Jeg vet at alle som hører på her er Vålinga-fans, men og da tenker du, hvorfor har du ikke snakket om Vålinga? Dere spiller jo Obos, kompis. det er ingen verden hvor Vålinga ikke kommer på første eller andre plass for meg. Det er umulig. Jeg vet ikke helt, jeg er villig til å vedde. Nei, det er jeg ikke villig til å vedde. Men jeg, hva er du villig til å vedde? Få høre. Hva er du villig til å vedde? Første eller andre plass? Hvis du ikke kommer topp to, så kan jeg... Velg med omhu. Hva faen? Ja, velg med omhu. Jeg skulle egentlig si noe helt sinnssykt. Hva var det du skulle si? Jeg skulle si, jeg kan vedde... Nei, det raser jo kraftene. Det skal du ikke gjøre. Det var dere som ville at jeg skulle si det. Hvis Vålinga ikke kommer topp to... Så klipper du ikke håret før neste seriestart. Oh. Altså mellom da november og slutten av mars igjen når du begynner. Oi. Ok, greit. Det er greit. Jeg tror jeg sensurerer det jeg sa. Ja, det er ikke greit. Ikke bare klipp det vekk. Folkens, ikke få det vekk. Det han sa var sykt. Skal jeg beholde det? Nei, behold det du sa du kanskje skulle fjerne, men fjern at du sa den tingen. Ja, at jeg sensurerer ordet. Ja, det gjør jeg. Ja. Det var det jeg mente. Mm. Jeg tror jeg kommer til å blø ut av ørene mine etterpå. Men Vålringa, tror dere ikke Vålringa kommer topp 2? Er det derfor dere liksom er så kritiske til meg? Jeg er ikke så sikker. Jeg synes ikke de har kvittet seg med så mye. Og selvfølgelig så tror jeg Vålringa som en klubb er god nok, men sånn... De har Ola Kamara i Obos. De har helt sinnssyk kvalitet. Jeg skjønner ikke, hva er det dere driver og prater om? Hvordan kan dere ikke si at Vålerenga er en superklar favoritt til å komme topp 2? De er klare favoritter. De er det. Men, ja. Men dere vil ikke vedda det jeg vedda. Jeg hadde ikke vedda det du vedda. Nei, aldri i livet. Men jeg er glad du gjorde det. Hvem andre? Stabæk, er de også en veldig solid kandidat til å ha med? Ja, jeg tror Stabæk også kommer opp bra. Ja, det tror jeg også. Og så er det jo lett å si Ålesund. Jeg hadde likt Lyn, selvsagt, som en Oslo-gutt, selv om jeg er ikke noen fan av Lyn, på en måte, så er det alltid kult med... hadde vært kult å få dem tilbake, liksom, på samme måte som det var kult å få Fredrikstad tilbake. Kongsvinger, Bryne. Jeg håper jo alltid at Start kommer seg opp, men nå, i år er jeg bare HPM, vi holder oss, nå er det så forbannet. Det er større sjans for å rykke enn å rykke opp, tror jeg, for Start. Helt krise. Og så er jeg veldig spent på å se hvordan Egersund gjør det. Ikke at jeg tror de liksom rykker opp, men jeg tror de kan overraske litt, altså. Kristian Kjellbre er i Ranheim, er det ikke det? Det er sant. De kan plutselig finne på å komme på en kvalikplass i også, men ikke at jeg tror de klarer det, men... Nei, men det er høy kvalitet i hvert fall i Obos i år. Det er mye bra og store klubber. Det er ikke noe tvil om. For husk Vålinga, hvis dere får det mindre verre enn dere trodde i Obos, så husk at Adrian skal gro ut håret. Det er ikke noe bøske studio lenger. Så det er for det. Der er du god.
For, oh, faen, det, ja, vær så snill, Volle. Det ser jo helt jævlig ut når jeg vokser ut året. Så, da kommer jeg til å klippe meg helt skalla rett før, sånn at det ikke rett. Ja, det er fint. Det er bare ha et par måneders hår ja. I mars. Mix, du er jo lower league-eksperten vår. Er det liksom noe lavere enn Obos du vil si at man bør følge med på? Er det liksom noen lag eller spillere du tror er bra i år? Nei, andre div, jeg tror på at Kjelsås kommer til å gjøre det bra igjen. Tredje div, jeg tror på at Nordstrand kommer til å rykke opp. De har jo hatt et utrolig bra prosjekt på gang der, ellers så jeg har ikke så mye mer å si om de ligaene. Oppsal er Dark Horses til å komme seg ganske høyt opp i tredje div også. Vi kunne ha pratet om mange andre lag der, men jeg tror vi holder oss til det. Vår lokalklubb Follow har rykt opp i andre divisjon allerede. Ja. Men jeg hater jo Follow. Så. Det kan hende de signerer en YouTuber. Mitt støtte Follow? Ja. Altså, det har ikke blitt bekreftet enda, men jeg har sett en, okay. en bror spille der i treningskamper hvertfall. Ok, kult, kult. Det hadde ikke jeg fått med meg. Nei, jeg er in too deep, det er derfor jeg vet sånt. Hater på lokalklubben vår. Ja, men jeg gjør det. Ja, du vet at det er Aksel Sinskjøl som vi spilte med. Ja, det er Aksel Sinskjøl. Jeg har fortalt en historie før. Altså, en annen ting, kjære til Scheid, som vant den Oboz-køppen. Oppsamble har vunnet. Den er det bare, der har jeg ikke noe å si. Det er bare nerder som meg som følger med på sånt. Folkens, putt deres tabelltips i kommentarene her, og si hva dere synes var den verste shouten fra en av oss. Jeg tror det er Kaspersen Strømskots shout som kommer til å bli sett på som den verste, men det kan enda er min Fredrikstad shout også, altså. Eller Rosenborg. Det er fort det. Det kan, men det er de som enten blir sett på som bra i ettertid. Hvis man bare har seifet inn, så bommer man. Det er det som alltid skjer. Tenk hvis jeg har rett om Fredrikstad, liksom. Da kommer jeg til å se veldig kul ut. Da ser det bare kjempebra ut. Og så hvis man bommer, så er det bare sånn at ja, men man må prøve da, ikke sant? Så kan man sånn unnskylde det. Men, 100%. Jeg tror Strømskotse kommer høyere, men det kan skli hardt på. No way, det er no way for meg. Så som sagt, putt deres tabelltips i kommentarene. Vi er veldig spent på å se hva dere har å si. Og så gleder vi oss til å komme i gang med Eliteserien. Det blir gøy. Enorm kvalitet, mye bra lag. Det blir gøy for oss på en måte å oppleve alle lagene da. Hvis vi får det til. Det er ikke sånn at vi tenk, hvis vi ikke rekker det på en måte, så har vi sagt at vi skal det nå. Det kan hende at vi ikke rekker det. Men vi sikter mot å være på en hjemmekamp fra hvert dag, i hvert fall. 100%. Yes. Ah, ja, du smilte så lurt, Kasper, så jeg trodde du skulle si noe. Ja. Men da, så sier vi bare takk for i dag. Tusen takk for at dere har sett og eller hørt på denne episoden. Hvis dere er på YouTube, velg gjerne likevideoen og abonner på kanalen. Og hvis dere er på en audio-plattform, velg gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger og mix. Hvor mange stjerner skal de gi hvis de er gira på Eliteserien? For denne banger-episoden her, så må dere gi fem stjerner. Episoder. Ja, det er den eneste faste oppgaven. Yes, liksom, så fuck en oppgave, og så fucker du opp den. Ja. Det er så. Gi oss fem, nå har han i karantene en uke til. Gi oss fem stjerner. Nei, jeg er ikke i karantene. Det var bare gult kort. Det var bare gult kort. Se som Luis Suarez, eller? Kan vi karantene konstant? Også igjen, husk å abonnere på kanalen, folkens, så får dere, for vi skal jo altså dokumentere, vi skal filme når vi skal på Odd Haugesund, så husk å abonnere på YouTube-kanalen, så kommer det en video der, og så har vi også kanskje noen andre meldinger. Kanskje ikke bare her på stadion? Kanskje vi går litt rundt omkring? Ja, kanskje. Og så har vi noen andre veldig kule videoer som kommer snart. Det er sant. Jeg gleder meg som faen. Ok, takk for i dag. Chattes! God avslutning!